dagens tema. Vi har valgt å fokusere på leverandører, da. Og det er jo både en, da er vi advokater i hvert fall, snakker en horisontal og en vertikal dimensjon. Jeg skal snakke om leverandørsamarbeid, hvor leverandører snakker med andre leverandører. Jeg skal se på mulighetsrommet, altså handlingsrommet for når man, holdt jeg på å si, kan gjøre det. Og så skal jeg se på noen begrensninger som ligger der. Avslutningsvis, det gjelder både i anskaffelsesloven i forhold til antall typisk underleverandører i en verdikjede, men også i forhold til konkurranseloven, som setter noen forbud mot såkalt konkurransebegrensende samarbeid i konkurranselovens paragraf 10. De fleste foredrag jeg har hørt på, og kanskje delvis også holdt selv, tar utgangspunkt i begrensninger. Av natur så liker jeg å se på muligheter, og derfor den innretningen på første halvdel her. Andre del tar rett og slett Kristine for seg, og ser på leverandørdialog. Det er i og for seg bare et annet ord på leverandørsamarbeid, men når vi snakker om leverandørdialog, så snakker vi om da forholdet mellom oppdragsgiver og leverandør, både før, under og etter anskaffelsen. Er det noen spørsmål underveis? Ja vel, så er det bare å rekke labben i været, så skal vi forsøke å svare til beste evne. Gjør dere oppmerksom på at det kan sitte sikkert konkurrenter i salen, så i den grad dere har særlig spørsmål om en konkret anskaffelse, så kan vi gjerne ta det i pausen, og så tar vi det forbeholdet at vi sikkert også jobber for noen av konkurrentene, alternativt for dere, eller en oppdragsgiver, så det er ikke alt vi kan svare på helt. Det er ikke bare derfor vi kan svare, men det er sikkert noe ting vi ikke vet i tillegg. Ja. Da er vi sånn sett klare. Første halvdel altså, det er leverandørsamarbeid. Da var et spørsmål allerede. Sender du presentasjon? Ja, du skal slippe å skrive. Det er viktig å si da. Presentasjonen kommer i etterkant i PDF, sammen med en sånn, nå står det helt stille, questback, ja, det er riktig. Om både innhold og ikke minst hvordan vi performer, og også ønsker om tema for neste runde. Men leverandørsamarbeid, sånn som vi har sett det, så kan man se på leverandørsamarbeid i en rekke ulike konstellasjoner. Og de konstellasjonene, og ikke minst fasene, det er jo dette med vurdering av et leverandørsamarbeid i forkant av en anskaffelse. Altså det har kommet ut en kundgjøring. Det er Statens vegvesen for eksempel som er ute med en svær entreprise. Det er litt utfordringer med å løfte dette finansielt selv. Kan jeg gå sammen med noen andre? Det er noen fag som jeg normalt ikke jobber med. Kan jeg få med en underleverandør? Eller store nasjonale anbud, hvor man selv ikke har geografisk dekning, kan man få med seg lokale, regionale underleverandører. Det er en vurdering man må gjøre, eller bør gjøre, om man kan det, og i hvilken grad det samarbeidet skal være. Så er det selvfølgelig dette med leverandørsamarbeid i forhold til kvalifikasjonsfasen. Altså formålet med kvalifikasjonsfasen er jo å kvalifisere inn leverandører. Hvis resultatet er binært, enten så er du kvalifisert, eller så er du ikke kvalifisert. Kan jeg ta med meg, eller snakke med, og samarbeide med andre leverandører, om det er konkurrenter, eller om det er ikke konkurrenter, for å faktisk kvalifisere meg. Det skjer jo ganske ofte at man leverer sammen. I forhold til leverandørsamarbeid i tilbudsfasen, kan jeg tilknytte meg en samarbeidende partner eller en underleverandør for å styrke tilbudet mitt, og kanskje også binde opp underleverandører i en eksklusivitetsavtale, slik at de i hvert fall ikke går sammen med andre, men jeg skal ha det med selv. Jeg har ikke behov for det, for å kvalifisere meg, men det styrker tilbudet mitt. Det er også en mulighet og en fase. I tillegg så er det selvfølgelig leverandørsamarbeid i forhold til gjennomføring av kontrakten. Det er jo ofte sånn at man selv kvalifiserer seg inn, man selv leverer tilbud, og så er det et eller annet som oppstår underveis i kontraktsperioden, som medfører at man må leie inn underleverandører eller få andre leverandører til å levere.
Nå skal ikke jeg gå inn her og legaldefinere hva en underleverandør er. Men når vi snakker om underleverandører i et anskaffelsesrettslig kontekst, da, så er det de som er nødvendige for å oppfylle kontraktsforpliktelsen. Det jeg først skal se på, og dette er jo ikke særlig ukjent, men det er litt viktig å legge merke til. Dette er rett og slett et sitat fra forskriftens paragraf 16-10 første ledd, og når jeg søker forskriften så snakker jeg først og fremst anskaffelsesforskriften. Jeg må si at jeg begynner å bli lei av alle disse her, bortsett fra andre, andre halvdelen her, alle disse henvisninger til både del 2 og del 3. Jeg har henvisninger til del 3, tilsvarende regler finnes også i del 2. Men det, her står det altså å lese. En leverandør kan for en bestemt kontrakt støtte seg på kapasiteten til andre virksomheter for å oppfylle krav til økonomisk og finansiell kapasitet og tekniske og faglige kvalifikasjoner. Det gjelder uavhengig av den rettslige forbindelsen mellom dem. Dette er, når du leser dette, så er det tilsynelatende egentlig ganske enkelt. Da. Men man opplever fra tid til annen at oppdragsgivere går ut og setter forbud mot bruk av denne type samarbeid. Dette er en rett som leverandørene har, og da er det en motsvarende plikt hos oppdragsgivere å unnlate å begrense denne retten. Så her har man altså en rett til, som leverandør, å levere enten alene, åpenbart, eller sammen med andre. En bestemt kontrakt betyr at det er ikke så høy sum, eller? Neida. Det er type, det kan være en rammeavtale, det kan være Riksvei 555 med Sotrasambandet til 10 milliarder, altså det... Får vi bruk av ESD-skjema for eksempel da? Kommer tilbake til det. Ok. Ja. Men, det gjør jeg. Men det er litt viktig å få med seg. Dette er jo en videreføring av praksis fra EU-domstolen, i et, i hvert fall et par saker. Men samtidig så er dette altså en rett som ikke... lovlig kan begrenses. Jeg skal veldig raskt, dette foredraget handler ikke om kvalifikasjonskrav, men jeg tror det er litt viktig å når vi snakker om leverandørsamarbeid i kvalifikasjonsfasen, og bare rett og slett se på, ja, men hva skal formålet med leverandørsamarbeid i kvalifikasjonsfasen være? Og det må jo være nettopp for å kvalifisere seg opp imot noen kvalifikasjonskrav. Så i sånn måte så er det greit å ha kjennskap til at kvalifikasjonskravene, det er altså krav til leverandørens kvalifikasjoner. Jeg nevnte innledningsvis, resultatet av vurderingen er jo binært. Enten så er man kvalifisert, eller så er man ikke kvalifisert. Men man knytter det da gjerne opp mot økonomisk og finansiell kapasitet. Altså man må rett og slett ha bæreevne da, økonomisk, for å ta denne kontrakten. Det kan være type... egenkapitalgrad, det kan være omsetning siste tre år, og så videre, og så videre. Så er det noen ditt dertil gjør det dokumentasjonsgrad. Typisk så vil det være regnskap, årsregnskap de siste årene. Det kan gjerne være bankgarantier, eller andre typer garantier, som morselskapsgarantier, og så videre, og så videre. I tillegg så er det tekniske og faglige kvalifikasjoner. Og det er jo også... Hele formålet er jo at man skal sikre at kontrakten blir gjennomført som forutsatt. Og er det da teknisk og faglig kvalifikasjon som er nødvendig for å gjennomføre kontrakten, så må jo åpenbart leverandøren ha det for å bli kvalifisert. Og det er, som jeg har skrevet, rammer for det innkjøpsfaglige skjønnet. Det er opp til oppdragsgiver å fastsette kvalifikasjonskravene. Det er opp til oppdragsgiver å fastsette dokumentasjonskravene. Når de kravene er kommunisert ut i markedet gjennom en kunngjøring og et konkurransegrunnlag, så er det en ren objektiv tolkning av innholdet av de. Så hva man har ment, som ikke går frem av teksten, det har ingen betydning for vurderingen av innholdet i verken kravet eller dokumentasjon. Og da er det, som jeg skriver her, en objektiv tolkning. Det følger også fra EU-domstolens avgjørelser. Og den kjente avgjørelsen der er den såkalte Max Havelaar, altså Fairtrade-kaffe.
Da det jo, jeg mener det har vært snakket om det tidligere her. En normalt påpasselig og oppegående leverandør. Det regner med at alle sammen er, når man slår opp øynene sånn i 6-tiden om morgenen og ser seg selv i speilet. Kanskje litt mer oppegående sånn i 7-8-tiden. Men her er det rett og slett en terskel som man legger da til grunn for hvordan en slik person, mann eller kvinne, ville forstått dette kravet. Og når du da har tolket dette kravet, du har tolket innholdet dette kravet, du har sett på kvinnegjøringen og sett på konkurransgrunnlaget, så stiller du deg spørsmålet, kan jeg levere dette alene? Eller må jeg levere dette sammen med noen andre for i hele tatt bli kvalifisert? Og da er det spørsmål i hvilke type konstellasjoner man kan levere dette. Du kan ha underleverandører, tilknyttet av underleverandører, altså slik sett etter normalt er, så har du selvfølgelig en oppdragsgiver på toppen i kjeden, så har du en hovedleverandør, eller en leverandør, og så er det spørsmålet om den leverandøren da har en eller flere underleverandører. Alternativt om den leverandøren er solidarisk ansvarlig med andre leverandører i et fellesskap. Og da er det jo viktig å se på, er dette et, bare gjennom en type joint venture-avtale? Eller er dette i et AS? Er det et selskap med delt ansvar, ansvarlig selskap? Hva er økonomien i dette selskapet som skal levere? Et sånt konkret eksempel, disse store entreprenørkontraktene som nå går rundt, de er jo blitt større og større, både på bane og på vei. Og det er veldig få av de også nasjonalt store entreprenørene som løfter denne type kontrakter selv. Man gjør det gjerne i et arbeidsfellesskap eller i en såkalt joint venture-avtale. Med da støtte fra mødrene sine, altså de utenlandske eller norske nordiske, utenlandske, mødrene sine. Så det er litt viktig å se på hvilken type konstellasjon som ligger her, for som jeg skriver, jeg har stilt spørsmålet, i hvilken grad binder valg av leverandør? Det binder jo åpenbart for oppdragsgiver, men når du som leverandør har satt deg ned og valgt en konstellasjon, så er det også noen rettslige konsekvenser. For når vi snakker om kvalifikasjonskrav og kvalifiserte leverandører, så er det egentlig i to dimensjoner. Det ene er at du oppfyller de kravene som oppdragsgiver setter som kvalifikasjonskrav. Og det andre dimensjonen er jo at du faktisk som leverandør, enten alene eller sammen med dine underleverandører, ikke faller inn under noen av avvisningsbestemmelsene. Så er den første avvisningsbestemmelsen at man ikke oppfyller kvalifikasjonskravene. Så det er på mange måter overlappende. Mens det er øvrige avvisningsbestemmelser som da går på at man ikke skal ha gjort X, Y og Z i tidligere kontrakter, tidligere forhold og så videre og så videre. Så her må man se på når man ser på kvalifikasjoner da. Og også velger sine samarbeidspartnere, så handler det om å gjøre en i virksomhetsgjennomgang. Jeg skal ikke si at nå skal vi ikke kjøpe virksomheten her, så det er liksom ikke en sånn kommersiell, finansiell due diligence man skal gjøre. Men i utgangspunktet så binder jo dette valget. La oss si at du som en stor entreprenør ser deg rundt og tenker sånn sånn, ja jo, jeg velger å gå med X, uten å vite at X er dømt av kroatiske konkurransemyndigheter for brudd på EUs konkurranseregler. Da er det egentlig bare ut av den norske konkurransen. Man må liksom gjøre den type gjennomgang, da. Og vi trenger ikke gå til Kroatia heller. Det er greit å bare holde seg her på berget. På denne siden av kjølen, liksom. Skjer i Norge også, dette. Så det er litt viktig. Man må se på historikken. Og så må man jo ikke minst se på, ja, men hvem er disse menneskene som driver dette selskapet?
Jo, dette jo en fyr som har vandret rundt i ganske mange selskaper. Oi! Konkurskarantene. Her har vi også regler i avvisning, knyttet til avvisning om identifikasjon mellom ledende ansatte og selskap. Vi har sittet med en sånn case nå ganske nylig, hvor det er en OK-entreprise, hvor man rett og slett får spørsmål som norsk advokat. Du, Espen, der disse identifikasjonsreglene, er det virkelig sånn at vi må dokumentere at en 7-8 av våre selskaper vi samarbeider med, og ledende ansatte der ikke har drevet med den type virksomhet? Det kan vi jo ikke. Det er svaret fra oss, fra meg i hvert fall, ja, men det burde du vite. Og det må du dokumentere for ikke å bli avvist i Norge. Det er de såkalte nasjonale avvisningsreglene. Så jeg bruker litt tid på det, for jeg tror ikke bevisstheten er så himla stor da. Rundt dette med i hvilken grad binder valg av leverandør i kvalifikasjonsfasen. Så når du har stilt spørsmålet da, jo, jeg kan levere alene. Det er all fine det. Da kan man velge å levere alene og ha kontroll på mange måter på seg selv og mødrene sine. I den grad man har flere. Og man alternativ, er dette en konkurranse som ønsker å være med på, sammen med andre, da må man binde opp og sy sammen et tilbud sammen med andre, og også ha kontroll på øvrige. Det kan meget vel være at din joint venture partner har utfordringer, og at du også da mister jobb. Men det sentrale, her er det ingen begrensninger anskaffelsesrettslig på hvem du kan levere tilbud med som et utgangspunkt, men rent kommersielt, så kan det fra tid til annen være begrensninger. Det blir liksom en sånn businessmessig kommersiell vurdering og en kommersiell beslutning man må ta. Jeg skal ikke bruke mye tid på dette, men det sier seg jo selv, når formålet er at man skal kunne oppfylle kontrakten, og man har valgt leverandører som man støtter seg på til å enten ha økonomisk og finansiell kapasitet, så kan man da kreve at de er solidarisk ansvarlige. Er det derimot slik at man... Det var mine. Det er generaltabben. Det er mulig... Nei, hun sitter ikke i salen her i hvert fall. Ok. Det tilsvarende er hvis det er type at du støtter deg på type særlig kompetanse, ikke på økonomi, men på rett og slett på fag. Da er det naturlig også at det er vedkommende som skal utføre jobben. Og da er det jo slik da, når man velger å støtte seg på andre leverandører. Og her er dette er jo grobunn til Gud vet hvor mange konflikter da. Jeg har valgt helt bevisst å ta med hovedregelen og slette eksempelet i bestemmelsen i FOA paragraf 16-10 annet ledd. Dersom en leverandør støtter seg på kapasiteten til andre virksomheter, skal han dokumentere at han råder over de nødvendige ressursene. Og i forlengelsen der så står det som for eksempel gjennom en forpliktelseserklæring. Og da tolker alle dette. Ja, men da må jeg ha en forpliktelseserklæring. Nei, du må ikke det. Du må ha et dokument som kan være en forpliktelseserklæring, som ikke nødvendigvis trenger å være det, som viser at du råder over disse ressursene i hele kontraktsperioden. Det er det man har behov for. Hva ligger i dette kravet da? Og hva er tilstrekkelig? Og jeg vet at det ligger ute på nettet, så ligger det en ganske stor mengde med maler. Hvor det er egentlig bare å fylle inn. Men det er jo ikke alle disse malene som oppfyller kravene. Så hva er formålet med forpliktelseserklæring? Det er jo at du skal dokumentere at du råder over ressursene.
Det er både hvilke typer ressurser du råder over, og hvor lenge du råder over det, og at det faktisk ikke ligger noen forbehold i den forpliktelseserklæringen eller det dokumentet. Og her igjen, så er det jo slik at det er en tolkning av den erklæringen som må gjøres. Det må være det dokumentet som ligger der, og ligger det ikke der, da er det ikke så mye å tolke. Og da blir man normalt avvist hvis man har behov for å støtte seg på en underleverandør eller en samarbeidende partner. Men i utgangspunktet her er at dette også er underlagt en helt alminnelig tolkning. Og hvis tolkningsresultat må være at denne leverandøren er forpliktet til å levere. Her er det noen eksempler, og vi var selv i juni faktisk, i retten i Oslo byfogdembetet, hvor hele tvistetema, det var et forbehold i en forpliktelseserklæring, og spørsmålet var om det forbeholdet var så klart og presist uttrykt at forpliktelseserklæringen skulle falle bort. Og da ville det norske datterselskapet til det utenlandske konsernet basically være uten omsetning i Norge og ikke ha noen finansiell kapasitet å støtte seg på. Og det er jo en kjensgjerning, altså et AS da. Det er aksjekapital på 30 000 spenn. Og et AS kan jo slå solgt på å si konkurs når som helst. Så da er det jo 30 000 man hefter for da. I milliardkontrakter, hvis den forpliktelseserklæringen ikke hefter, også for mor. Da skal man stille spørsmålstegn. Nå foregriper jeg. Dette er jo særlig praktisk i konsernforhold. Og en mor har jo alltid kontroll over sin datter. Jeg ser mange kvinner her. Jeg ser jo hvorfor det er dette på hjemmebane også. Selskapsrettslig, så er det åpenbart det. Men familierettslig, så er det litt mer problematisk, i hvert fall hjemme hos oss. Poenget her er at i den grad du har selskapsrettslig kontroll, som mor over en datter, og det er morselskapet som leverer tilbudet, så kan du bruke underleverandører fra eget konsern, og bruke da styringsretten din, og det på mange måter er tilstrekkelig dokumentasjon. Du trenger ikke en forpliktelseserklæring fra datteren din, selv om han fra tid til annen burde hatt det. Sant? Men tvertom, en datter har jo sjelden kontroll over sin mor. Eller? Det var det, ja. Men i denne sammenheng da, så er det jo sånn at er det datterselskapet, og det er mitt eksempel, så er det datterselskapet som leverer, så kan jo mor egentlig bare kutte de båndene når som helst. Og da er jo ikke den konsernorganiseringen tilstrekkelig. Da må du ha noe ytterligere som ligger der. Et dokument utover det selskapsrettslige som sier at her er det en avtale om at uansett hva som skjer mellom oss, så skal jeg støtte deg for denne kontrakten overfor denne oppdragsgiveren i denne perioden med så og så mye. Og det jeg ser av disse forpliktelseserklæringene, særlig da for utenlandske selskaper, for norske døtre, det hentes jo inn i siste liten, ikke sant? Kan ikke dere bare fylle ut denne? Det har noen konsekvenser, altså. Ja. Hva med søsken da? De krangler jo som... Ja, jeg skal ikke si som hva, men i hvert fall, de krangler. Har en søster kontroll over en annen søster? Gjennom en felles mor? Altså, du bruker ditt søsterselskap da, som underleverandør i en anskaffelse. Og kanskje i verste fall som gjensidige underleverandører. Gjennom felles mor. Sier seg selv.
Ja, søsterselskapet kan jo fint kalves ut og selges som en del av, og fisjoneres ut og selges. Da har man jo ikke noe konsernrelasjon lenger. Og uansett så har man jo ikke hatt noe kontroll heller. Og da må du ha en sånn skriftlig avtale, eller en rådighetserklæring, som faktisk dekker opp de forpliktelsene som er ment å dekke. Er det ment å dekke økonomi, så må det omfatte økonomi. Er det ment å dekke tekniske og faglige kvalifikasjoner, så må det omfatte tekniske og faglige kvalifikasjoner. Skal du bygge jernbane nordover, da tenker jeg ikke til Narvik eller hvor det skal være, men altså rett og slett E6 nordover, Mjøsa. Helt sentralt spørsmål der, det var jo om man hadde rådighet over underleverandører når man faktisk bygde. Det er greit å ha med seg en kontaktledningsentreprenør når man skal bygge jernbane, tenker jeg. Helt sånn konkret spørsmål som oppstår fra tid til annen. Det viktigste her er å sørge for avtalemessig binding, hvor det er nødvendig med avtalemessig binding, også i konsernforhold. Og så blir jo en spørsmål da. Og det ser man jo også fra tid til annen. At oppdragsgiverne enten henviser til forskriften, og da har man jo på mange måter brukt det handlingsrommet man har, eller at man skal prøve å finne opp kruttet på nytt og si at vi vil ha en rådighetserklæring. Så sletter man tilsvarende. Ja, men da er det en rådighetserklæring du skal ha da. Eller at vi skal ha en samarbeidsavtale. Og så har du ikke en rådighetserklæring. Altså du rett og slett begrenser handlingsrommet ditt som oppdragsgiver. Når du går ut med forespørselen. Bruker du forskriftens ordlyd, så er det all fine. Men hvis du bruker en annen type ordlyd, en annen type avtale, ja vel, så er det jo det man skal ha. Det er det man skal evaluere på, eller kvalifisere på. En rådighetserklæring, det er noe mindre enn en samarbeidsavtale. Det man også ser fra tid til annen er at man skal stille bankgarantier. Eller morselskapsgarantier. Og da handler det også igjen i tilsvarende som de øvrige avtalene, og en garanti er jo i for seg selv også en avtale, om å vise at denne er bindende, ikke inneholder forbehold, som gjør at man kan bare walk away. Og så er det en litt spennende sak her, jeg skal nevne den bare av litt sånn kuriositet da. Det er denne saken 2-17-64, Statens Vegvesenregion Nord. Og det relaterer seg litt til den sliden jeg har her for deres høyre side. Dette med fagarbeid. Utgangspunktet her var at det var en stor norsk entreprenør, svensk entreprenør med et norsk statsselskap, som var avvist fra en konkurranse om å bygge broer. Og spørsmålet var jo da om den avvisningen var rettmessig. Man hadde med seg en underleverandør, men man hadde ikke da tilstrekkelig rådighetserklæring over den underleverandøren. Så kom jo spørsmålet opp i flere relasjoner. Det var på det ene at man ikke hadde denne rådighetserklæringen, men man hadde disse kvalifikasjonene selv. Så man trengte jo ikke denne rådighetserklæringen. Helt til man da, som Statens Vegvesen hadde gjort, tatt telefonene, for de hadde selv oppgitt 5 referanser. Men også de andre entreprisene så hadde de brukt underleverandører. For det de nå mente de hadde kontroll på selv. Er dere med? Så utgangspunktet her var jo da at man sa, jo, men hvis vi ikke har denne rådighetserklæringen, for det er ikke nødvendig, for vi har denne kompetansen selv, så bare se på referanseprosjektene våre. Her er referanseprosjektene våre, her er kontaktpersonene, ta oss og ring de. Når de ringer disse referansepersonene, så er det ikke de som har gjort jobben. Det er noen underleverandører, andre underleverandører. Så det viser selv at du må ha gjort jobben da. Du skal ikke bare vært ansvarlig for den. Og i tillegg så kom jo det litt finurlige argumentet at ja, men vi er jo en så stor norsk aktør. Så at det at ikke vi har den type kompetanse er helt utenkelig. Det ble også avvist. Og så kommer det, synes jeg, det beste argumentet er jo at ja, men denne underleverandøren, den var jo også underleverandør for
en annen hovedleverandør I den samme konkurransen. Og der ligger jo det masse referanser på den underleverandøren. Det må dere kunne bruke for oss. Det kunne man altså ikke. Så det litt illustrerende på egentlig, jeg skal ikke si hvor galt det kan gå, men hvor kreativ man faktisk kan være uten hell. Rådighetserklæring, det det samme som forpliktelseserklæring, eller? Ja, ordene forskjellige, ikke? Innholdet. Kommer an på hva som står da. I utgangspunktet så det, ja. Det det, men det viser liksom at man har et bevisst forhold til det. Jeg råder over. Da det ofte jeg som leverandør da, som har tatt initiativ og sagt og utformet kontrakten. Hvis du en forpliktelseserklæring, så det en motsatt vei. Jeg forplikter meg til å. Sant? Og det egentlig bare forskjellen, tipper jeg. Vil jeg i hvert fall det jeg tenkt, men innholdet vil være akkurat det samme. Forhåpentligvis. Det noen spørsmål til dette? Her det jo en del praktiske eksempler. Nei, altså, jeg tenker som et utgangspunkt, jo mer spesifikt, jo bedre det. Samtidig man for spesifikt, så kan det godt være at man unngår noen ting, men altså utgangspunktet så det tilstrekkelig at man viser den kontrakten som da hovedleveransen, og viser at man skal gjøre en deljobb da. Ja, her skal man gjøre den type arkitekttjenester, da det IT-arkitektur går etterfra. Og for den konkurransen så stiller vi nødvendig personell, og kompetanse til rådighet for X I kontraktsperioden. Det ville vært tilstrekkelig. Men man kan ikke gå på en blende med at spesifisert, at vi bidrar inn, og vi sørger for at vi leverer det vi skal. Altså, om det den som gjør det, eller den som gjør det, spiller ingen. Nei, altså ikke nødvendigvis hvem konsulent som skal gjøre det. Nei. Det ikke nødvendig. Hvilken leverandør som gjør hva? Ja, altså poenget jo leverandøren som må gjøre det. Altså utgangspunktet her er jo at den skal også vurderes I forhold til kvalifikasjonskraven hvis den helt nødvendig, da, ikke sant? Ja. Og da må man jo, da det jo et selskap som skal gå inn og levere her. Ja. Noen flere spørsmål knyttet til dette før vi raser videre? Ja. Du kommer kanskje tilbake til rundt ESPD, men... Ja, det gjør jeg nå på neste slide. Ja. Tror jeg. Jeg vet ikke. Ja, nettopp, det gjør jeg. Nei, du kan ta spørsmål da, så kan jeg dra oss over. Nei, det to forskjellige forhold her. Det å fylle en ESPD jo ikke noen forpliktelseserklæring overhovedet. Flere spørsmål knyttet til dette med dokumentasjon? Nei? Og så det da spørsmål evaluering av oppfyllelse. Altså, som jeg sa, resultatet av dette jo binært, enten eller. Enten så du med, så du ikke med. Men det må jo på en eller annen tidspunkt evalueres, da. Basert på de kravene man har satt, med den dokumentasjonen man har fremsendt. Og hvis du avhengig av å støtte deg på andre leverandører, så skal også andre leverandører levere dokumentasjon slik at den vurderingen kan foretas. Du ikke nødvendig, men du bare har det med for moro skyld, eller for å styrke tilbudet ditt, ja vel, så kommer det an på om du har forplikt til å levere den type dokumentasjon. En og alene avhengig av hva som kommer ut av konkurransegrunnlaget. Men I den grad du avhengig av det for å kvalifisere det, ja, da skal det også leveres. Og så blir det da spørsmålet når skal den vurderingen foretas. Og der litt viktig det som du sier her. Det en prekvalifisering? Eller en såkalt down selection, altså en utsilingsprosess, så det naturlig at denne vurderingen
av om kvalifikasjonskravene for hele leverandørsamarbeidet er oppfylt ved prekvalifiseringen, men når prekvalifiseringen da er ferdig, og man da skal få vekk noen leverandører og gå videre med andre, er det samme med en da seleksjonsprosess. Men er det ikke en sånn type konkurranse, ja vel, så har vi nå et ESPD-skjema, som da er et foreløpig dokumentbevis på at man oppfyller kvalifikasjonskravene. Og i så måte så kan man altså gå hele veien frem til evaluering av tilbudet basert på tildelingskriteriene. Man kan nærme seg meddelelse om tildeling. Man kan gå over meddelelse om tildeling og gå helt frem til signering før man spør om disse dokumentene. Så er det et spørsmål om det er smart, da. Det er det jo som regel ikke, men det kan man gjøre. Men etter signering, så er, eller før man signerer og kontraktsrettslig binder seg, så er det fornuftig å se om man faktisk er inne og kvalifisert. Det som er den praktiske regelen, det er jo at man før meddelelse om tildeling, man har evaluert, man sender ut, ja vel, og så ønsker man da å få dokumentasjon på valgte leverandører, sender ut forespørsel om å få inn dokumentene, er det noe tvil eller annet, så bruker man 23.5, altså avklaring og etterskjennelsesadgangen, til å avklare og etterskjenne. Før man da tenker som så, ja fint, nå lukker vi den saken, nå er dette OK, og så sender man ut meddelelse om tildeling, og så går på mange måter den karensfristen frem mot signering. Og så kan det selvfølgelig være situasjoner hvor man da også i en klageomgang fra en forbigått leverandør. Ja, men dette stemmer jo ikke. Dette er jo feil. Det er som politikken, ikke sant? Man snakker jo mer om andres tilbud enn sitt eget. Og hvor dårlig det er. Så i så måte så ender man jo basically opp med at man også kan da drive med ettersending, avklaring av kvalifikasjoner til innstilt leverandør, også parallelt i en karensperiode, som det for eksempel er en klageprosess eller en forføringsprosess. Ja. Så her er det det tidspunktet her, det er jo skjøvet ut, og så er det da selvfølgelig den, jeg sa at dette var den praktiske hovedregelen da, det viser kanskje min inkompetanse, for de fleste konkurranser som vi er med på, så skal jo alt sammen sendes inn, sammen med SPD-skjema. Og da har du på mange måter dobbelt arbeid da, da skal du både levere SPD-skjema og fikse kvalifikasjonskravene. Samtidig, så det var liksom forenklingen opp i det hele. Er det noen kommentarer der, Kristine, fra din tid i offentlig forvaltning? Nei, det er vel egentlig jeg bare kom til å tenke på dette her med altså, varigheten av gyldigheten av de dokumentene da, som er utstedet, så det kan jo være nødvendig selv om man har fått papirene innledningsvis, hvis det har vært en lang prosess, og blir de ettersen sånn at for eksempel den attesten da, ikke er eldre enn 3 måneder gammel, så videre, selv om man har bedt om det innledningsvis. Så det er når og hva som skal oppfylles. Noen spørsmål knyttet til det? Jeg synes dette er jo interessant, og det er ikke ofte jeg står med forskriften på forelesning, men det har jeg den i hvert fall med. Vi har snakket om bruk av underleverandører for å bli kvalifisert, og derfor har jeg bare sagt se over. Og det er litt som når du tar med dette tilbake til kontoret der, så var det, men dette har han jo snakket om, ja det er helt riktig, det står se over. Men så er dette med bruk av underleverandører for å styrke tilbudet. Altså, jeg er kvalifisert alene. Jeg har ikke behov for noen underleverandører. Jeg synes det er ganske greit å ha med seg. Han, rådgivende ingeniøren der, han var jo inne og gjorde planarbeidet for kommunen. Ja, fornuftig å ha som rådgivende ingeniør i tilbudet mitt også. Og i hvert fall, om jeg ikke har behov for det, skal ingen andre få ham. Så jeg lager en avtale som er eksklusiv i tillegg. Er det noen som har tenkt sånn? Hendene ned. Ja, det er ikke uvanlig å tenke sånn. Tenker jeg sammen med den IT-arkitekten. Er det noen som er superflinke? Ja vel, så skal i hvert fall ingen andre få bruke den hvis ikke jeg skal ha den. Så her er det da, det er ingen begrensninger på å styrke tilbudet sitt anskaffelsesrettslig. Så da kan man jo ta med seg en aktør da, som sier at hvis man da har leverandørens siste referanser
på som kvalifikationskrav, så vurderer man selskap A med som kvalifikationskrav, og så har man da under tildelingskriteriet kompetanse, så vurderer man nøkkelpersonell. Og der kan man se, ok, her det jo ganske mange nice konsulenter rundt omkring. Vi prøver å få en for å booste nøkkelteamet vårt for et bedre tilbud. Det utgangspunktet helt lovlig. En mulighet. Og så vil jo konkurranserettsjuristene i salen, de vil jo sperre opp øynene og si idiot. Men det altså en begrensning på en mulighet man har. Det kommer jeg tilbake til. Og så har du da utskifting av underleverandører før og etter kontraktsignering. Det jo litt interessant. Da ofte sånn at man inne i en anskaffelse. Og hovedregelen her, det nødvendig å ha de med for å bli kvalifisert, så skal de også være med i hele prosessen. Sant? Det viktig. Og også faktisk riktig. Og så har du da situasjonen. Hvis du nå ser på forskriften paragraf 24-4, som går rett og slett på utskift av underleverandører. Og det har med avvisningsreglene å gjøre, egentlig. For vi har noen avvisningsregler knyttet opp imot leverandøren. Vi har jo tre typer avvisningsregler. Det avvisning knyttet på grunn av formalfeil, avvisning på grunn av forhold ved leverandøren, og avvisning på grunn av forhold ved tilbudet. Dette jo forhold ved leverandøren. Så hvis leverandøren i en situasjon, eller underleverandøren i en situasjon, hvor man da en situasjon hvor oppdragsgiver, om det hadde vært hovedleverandøren, skulle avvise, ikke sant? Så gir forskriftens paragraf 24-4 rett til for oppdragsgiver å si fra, nå vil vi at disse underleverandørene skiftes ut. Det en situasjon hvor man ikke i denne skal-bestemmelsen, altså de alvorlige avvisningsgrunner, for å kalle det, så kan man si fra at jeg vil gjerne at det nå skifter ut. Så det på mange måter oppdragsgivers rettigheter og plikter i 24-4, som greit å få med seg. Mens i den situasjonen før kontraktstildeling, etter kontraktstildeling så har vi noen regler om hvilke endringer som tillatt. Før så var det jo slik at vi snakket bare om vesentlige endringer, og alle endringer som ikke vesentlige, de uvesentlige, og de utgangspunktet tillatt. Nå har vi i forskriften 28.1 endringer som tillatt, og i 28.2 vesentlige endringer. Og her er det også noen særregler i forhold til dette med å skifte underleverandører, som det kan ha vært å merke seg. I forhold til 28.1 så det faktisk, og det ikke upraktisk da, det at, som jeg nevnte her i sted, knyttet til dette med at man gjør omstrukturering i konsern og så videre. Altså man carver ut en forretningsenhet, og så det jo på mange måter, ikke den forretningsenheten, men den morselskap som har gitt en eller annen forpliktelseserklæring. Og så blir den business uniten som da, IT-arkitekt-delen av selskapet blir solgt til et annet selskap, da har man jo ikke den forpliktelsen lenger. Og det spørsmålet om man da kan gjøre endringer, og så videre. Så jeg kan ikke gå gjennom disse endringene i detalj, men det noen vilkår som på plass der, som må være på plass for å kunne gjøre de endringene. Men bare en sånn ensidig rett for leverandøren til å skifte underleverandører, det har vi ikke. Normalt, når man da har levert tilbud, man har signert en avtale, så det jo kontraktsretten som tar over, med unntak da for 28.1 og 28.2. Men så det jo ofte slik også, at i selve kontrakten, i den grad man skal skifte leverandører, og også gjerne nøkkelpersonell, ja vel, så krever man samtykke fra oppdragsgiver, og det samtykke kan ofte ikke gis uten saklig samtykke. Det uten saklig grunn. Og hvis det vesentlige forhold som gjør at det fare for at kontrakten ikke kan gjennomføres, ja vel, så har man enten et såkalt antisipert mislighold, og kontrakten kan sies opp, eller så har man et vesentlig mislighold,
og kontrakten kan også sies opp. Men i utgangspunktet så det altså et saklighetskrav der. Du kan ikke nekte skifte av underleverandører. Forutsatt selvfølgelig at det ikke var nødvendig for kvalifiseringen uten saklig grunn. Og da kan det godt være, så kan jeg liksom si at sånn det, men det kan godt være i situasjoner hvor du har en underleverandør som kvalifisert inn sammen med hovedleverandøren og nødvendig og skal faktisk utføre arbeidet som vi har sett. Og så skilles denne virksomheten ut, overføres til en annen virksomhet. Så ender man opp i en situasjon da, hvor man ikke har denne rådighetserklæringen. Da gir anskaffelsesreglene adgang til å få denne rådighetserklæringen på noen bestemte vilkår i kontraktsperioden. Men hvis da den nye virksomheten ikke ønsker den rådighetserklæringen, og denne rådgivende ingeniøren eller rådgivende ingeniørmiljøet da ikke lenger står til rådighet for, da kan det meget vel være sånn at denne kontrakten kan sies opp da med saklig grunn. Alternativt at du nekter å samtykke til overføring, og så ender man da opp i en situasjon hvor man står uten leverandør. Så dette med bruk av underleverandører viktig å skille her, i hvert fall metodisk inn i hodet. Det nødvendig for kvalifisering? Er det ikke nødvendig for kvalifisering? Og skjer det før eller etter kontraktssignering? Og så det da, når jeg har vært igjennom på mange måter handlingsrommet, skal jeg bruke de 10 siste minuttene her på begrensninger. Og de første begrensningene jeg tar inn, det de anskaffelsesrettslige begrensningene. For ser vi på i forskriften paragraf 19.2, så det noen begrensninger på hvem som skal gjøre hvilke type arbeid. Og det jo nettopp i de situasjonene da, hvor du kvalifisert inn og nødvendig for kvalifiseringen, da det også rimelig naturlig at det du som skal gjøre jobben, og det kan oppdragsgiver pålegge, altså du har en begrensning på å skifte de ut da. Tilsvarende i FOA paragraf 19.3 for enkelte type kontrakter, altså bygg og anlegg og renhold, CPV-kode som dere ser der, så det maks 2 underleverandører, ledd man kan bruke. Hensikten ifølge forarbeidene i disse bransjene, så det utfordringer med arbeidstidsregler, overtid, arbeidslivskriminalitet med videre. Og for at oppdragsgiverne da skal ha kontroll, ja vel, så man, holdt jeg på å si, avgang til å sette begrensninger på antall nivå man skal ha kontroll på i anskaffelsen. Og så det sånn, ja, men hvis på grunn av de begrensningene som da offentlig rettslig, ja vel, gjør at konkurransen blir begrenset, ja vel, da får man avgang til også å gå lenger. Da. Men dette jo en offentlig rettslig begrensning, som man i utgangspunktet ikke kan gå bort fra. Da. Så særlig i bygg- og anleggskontrakter så jo dette nok så praktisk, og det har fra tid til annen betydning av hvem leverandør som faktisk leverer inn. Du kan jo tenke deg et stort entrepriseprosjekt eller et større IT-prosjekt. Det morselskapet som leverer inn, så kan du bruke maks ditt eget datterselskap pluss en underleverandør som leverandør i prosjektet. Det etablert en joint venture-organisasjon under 2 døtre, så kan du bruke ett ledd til. Litt avhengig av hvordan dette markedet da ser ut. Og så har vi da konkurranserettens begrensninger. Utgangspunktet jo at det skal være fri konkurranse. Og så har vi regler knyttet til lovlig prosjektsamarbeid kontra ulovlig anbudssamarbeid. Disse 6 boksene mer, hva skal jeg si, et uttrykk for innholdet i konkurranselovens paragraf 10. Som setter forbud mot konkurransebegrensende samarbeid.
Vi har også en paragraf 11 som setter forbud mot utilbørlig utnyttelse av dominerende stilling. Det ikke et tema her. Det konkurranselovens paragraf 10 som da det samme som i sitt innhold som EU-traktatens paragraf 101 og EØS-avtalens paragraf 53, så det et felles harmonisert EU-regelverk på området. Og norsk rett, norsk rettspraksis, utenlandsk praksis, typisk for EU-domstolen og andre jurisdiksjoner, har betydning for tolkning av de norske reglene. Ser vi på hvis skillet mellom såkalte horisontale avtaler og vertikale avtaler, og horisontale avtaler gjerne mellom konkurrenter. Ja. Vertikale avtaler gjerne leverandørkjeder og ulike typer verdikjeder. Men det man også bør få med seg jo at et anbud- og prosjektsamarbeid ikke nødvendigvis noe som står på egne ben. Det skjer jo gjerne i kombinasjon med andre typer avtaler som man ikke skal ha. Utgangspunktet jo at vi har jo en markedsdeling. Ofte så legger jo oppdragsgiverne opp til markedsdeling selv. Jeg har sett flere typer kontormøbel eller grossist på medisinsteknisk forbruksmateriell eller andre typer forbruksmateriell, hvor man deler inn, hvor det for eksempel et interkommunalt innkjøpssamarbeid som deler inn regioner og deler opp dette i delanskaffelser og deltilbud. Det jo en markedsdeling som fullt ut lovlig. Her snakker vi om markedsdeling mellom konkurrenter, i den forstand at for asfaltkontrakter øst for Nidelven, så tar du de. For asfaltkontrakter vest for Nidelven, ja vel, så tar du de. Alternativt at for delområde 1, 2 og 3, de dine. Delområde 2, 3 og 4, de er 3, 4 og 5, de mine. Alternativet at vi leverer tilbud på alt sammen, men jeg blir enig med å ta en mye høyere pris, slik at det bare ser ut som et fiktivt tilbud. Reelt sett så er det jo et reelt tilbud, men det et fiktivt tilbud. Og så ender man opp i en situasjon hvor man egentlig omgår. Man har også regler om anbudsrotasjon, hvor man roterer anbud. I første kvartal så det jeg som legger de store anbudene over så og så mange millioner. Neste kvartal så det du. Og så blir man enig om ulike typer konstellasjoner på dette. Da. Man kan ha en kombinasjon av anbudsrotasjon og fiktive tilbud. Det mange konstellasjoner man kan tenke seg. Men nå maler jeg fanen på veggen her. Dette foregår. Og konkurransemyndighetene, konkurransetilsynet, norske, europeiske, har stort fokus på dette. Prissamarbeid, det snakket jeg så vidt om. Vi har tilsvarende kostpriser. Vi har hverandres gjensidige underleverandører, så vi vet jo kostnadsnivået. Ja, og så snakker vi i tillegg om enten at vi blir enige om hvilket påslag vi har, eller så blir vi ikke enige om det. Men poenget at man utveksler priser, og det konkurransrettslige begrepet altså meeting of minds. Her det noen som faktisk møtes, og man koordinerer sin adferd i markedet, enten gjennom en avtale, skriftlig, eller muntlig, eller annen form for samordnet opptreden. Så kan man lure på hvorfor bensinprisene går opp og ned omtrent samtidig. Det det flere som nikker på, og det har konkurransetilsynet også sett på og vurdert, og ser faktisk på det fortsatt. Du kan tenke på begrensning i produksjon og salg, ikke så himla viktig her. Anbuds- og prosjektsamarbeid jo det sentrale, det vi skal snakke om nå, altså kjernen i det. Og da jo hovedreglene, kan du levere alene, så du forpliktet til å levere alene. Kan du ikke levere alene, ja vel, så vil du ikke blitt noe tilbud, så samarbeider du da, så blir det i hvert fall ett tilbud. Det på mange måter utgangspunktet. Men hvis du kunne levert alene, og velger å samarbeide med noen, ja vel, da blir det en begrensning i konkurransen. Det på mange måter, for da leverer du bare ett tilbud, da, ikke sant? Alternativ to tilbud, hvor det ene effektivt, kanskje. Jeg skal ikke sitte her og spekulere, men det mange måter å tenke seg gjennom dette på, da. Så jeg liksom rødhetsskalaen i forsamlingen går opp. Så da jo spørsmålet.
Et anbud- og prosjektsamarbeid jo ofte gjerne utveksling av konkurransesensitiv informasjon også. Jeg var selv prosessfullmektig sammen med en kollega for grunnarbeid Gran Ekran I Frossatin Lærmannsrett for noen år siden, hvor det var en broreparasjon I Steinkjær. Ikke Madison County, som alle prøvde å gjøre en morsomhet ut av, men I Steinkjær. Det var noen betongarbeider som skulle gjøres, og det var noen kulverter som skulle legges, og det var noen grunnarbeider som skulle gjøres. Så vet, jeg representerte jo de som hadde fått disse bøtene, så ved et hendelig uheld, så ble prisfilen sendt over. Både med kostpriser og påslaget. Og det ble da meldt inn konkurransemyndighetene, Ja, for det var relativt like priser her. Det ble da meldt inn til konkurransemyndigheten av Steinkjær kommune. Konkurransemyndigheten kom på bevissikring, endte opp 300 I retten, hvor vedtaket fra konkurransetilsynet ble opprettholdt på overtredelsen, men ble redusert på bøtene. Og før Høyesterett så gikk den ene entreprenøren konkurs. Men det sentrale her, dette man konkurrenter da. Ja, men ikke konkurrenter, så det jo ikke noe problem. Det spiller ingen rolle. Og da må man jo vurdere, når man konkurrenter, og når man ikke konkurrenter. Du en aktuell konkurrent? Eller du bare potensiell konkurrent? Og kjernespørsmålet jo, ville foretakene, altså de to som samarbeider, hatt en reell mulighet til å inngi separate tilbud. Hvis det en reell mulighet til å inngi separate tilbud, så kan det ikke samarbeide. Og så kommer det som et utfordrende. Det konkrete prosjektet. Og hva det konkrete prosjektet? Jo, det den konkrete anskaffelsen. Og hvis den konkrete anskaffelsen delt opp I delkonkurranser, så det konkrete prosjektet delkonkurransen. Da kan vi tenke oss plikten til å dele opp konkurranser I anskaffelsesforskriften 19.4 for å få små og mellomstore virksomheter inn på markedet. Så deler du opp konkurranser, så begrenser du. Så blir flere konkurrenter. Og du begrenser på mange måter muligheten for å samarbeide mellom større og mellomstore og mindre virksomheter. Men utgangspunktet for den vurderingen hva sier konkurransegrunnlaget? For eksempel konkurransegrunnlaget på 555 da, borte I Bergen. Sotrasambandet. En leverandør på hele anskaffelsen. Ser vi på broen I Steinkjær, så kunne du levere på alt. Eller du kunne levere bare betongarbeidene. Eller bare grunnarbeidet. Ja. Så her ser vi at det konkurransegrunnlaget som må tolkes. Og den testen som ofte et bevisspørsmål, snarere enn et rettsskyldsspørsmål, det litt viktig å legge vekt på. Justen ikke så himla komplisert. Da. Det faktum. Det bevisspørsmålet som vanskelig. Altså, har man mulighet til å levere alene, eller har man ikke mulighet til å levere alene? Og hva den reelle muligheten? Her det noen momenter som man fra tid til annen bør ta I betraktning. Ja, hvilke ressurser har man? Ja, hva kreves da for å gjennomføre denne kontrakten alene? Det rett og slett arbeidsmengder. Jeg en regional aktør og har bundet opp store deler av mannskapet mitt på en svær entreprise noen mil unna. Så kommer det en leverandør og spør, skal vi samarbeide? Om på denne konkurransen. Jeg har behov for din særlige kunnskap innenfor geoteknikk, for eksempel. Da må man vurdere det. Tilsvarende, så har du den kapasiteten, altså den kapasiteten din, den bundet opp andre steder, I kontrakter, I andre avtaler, I den kontraktsperioden. Eller har du da mulighet til å tilegne deg type enkelt innleie av ressurser. Det nok så streng regel, men det hvis det skal være, ifølge konkurransemyndighetene. Hva har man gjort I tidligere prosjekter da?
For det jo et prosjektsamarbeid som eventuelt skal være lovlig. Det jo ikke et løpende anbudssamarbeid. Så hvis dette på mange måter blir en konstellasjon I flere konkurranser, så hva gjort tidligere? Har man samarbeidet før? Så det en indikasjon på, jeg sier ikke det et avgjørende, men det en indikasjon på at her det på mange måter over grensene. Hva med økonomien I prosjektet? Entreprenørbransjen, og bruker jeg de som et eksempel, fordi konkurransemiljøet opptatt av, de har jo gjennomsnittsmargin på mellom 2-4%. Da kan du tenke deg liksom, ja, noen av entreprenørbransjen I hvert fall. Følge BDO. Jeg ser at noen sitter og titter på hverandre her. Idiotisk advokat, har ikke peiling på hva jeg holder på med. Men utgangspunktet her, den økonomiske belastningen I dette prosjektet så stor? Hva risikoen I prosjektet? Jeg leser gjennom kontrakten her. Hva dagbøtsatsene? I norske entreprisestandarder så har vi en hoppeplikt på inntil, jeg tror det 15-25% av kontraktens verdi. Kan vi løfte dette prosjektet finansielt da? Hvis vi ikke kan det, ja vel, så vil vi ikke levere tilbud alene. Da må vi kunne samarbeide med andre da. Og så det sånn, ja men, jeg vil gjerne bare bli litt bedre. Jeg vil styrke tilbudet mitt. Så den risikoen for å vinne det tilbudet her, har heller ingen betydning. Så det viktige her at man oppmerksom på dette I forkant av konkurransen. Man leser konkurransegrunnlaget. Man vurderer på mange måter egen kapasitet og egen ressursutnyttelse, og ser og har en bevisst vurdering til det. Det at dette skjer åpent har ingen betydning. Det sa Høyesterett I den såkalte ski-follow-taxi-saken. Og det sa også den danske Høyesterett nå I november, I den såkalte veistripe-saken, at det skjer åpent. Det har svært liten betydning for vurderingen av om det en materiell overtredelse eller ikke. Men så... Ja, det heller ingen vurdering. Ja, det heller ingen betydning da, at det innhentet en juridisk vurdering som I forkant sa at dette var lov. Det hadde heller ingen betydning, så det hjelper ikke å komme hit at vi tar feil. Så her er det en konkret vurdering som rett og slett må gjøres I hvert enkelt tilfelle, for hvert enkelt anbud. Og så må man da tolke. Og konsekvensen av dette jo at hvis du kan levere på en delkontrakt, For målbildet hvert enkelt prosjekt. Og når vi snakker en anskaffelse I anskaffelsesrettslig kontekst, så tenker vi jo på hele anskaffelsen, uavhengig om det en delkontrakt eller om det en totalkontrakt. Og kan du dele opp dette, ja, så det konkrete prosjektet. Det jo faktisk delanskaffelsen. Så hvis du da kan levere på delanskaffelsen, så kan du ikke være underleverandør til hovedleverandøren på den samme delanskaffelsen. Og da ser vi jo at tilgangen for små og mellomstore virksomheter begrenses kanskje I strid med anskaffelsesreglenes formål, men at konkurransemyndighetene må da ha en viss effektivitet I håndhevelsen av dette regelverket, og da har man på mange måter avveit de hensynene. Men det vi håpet på da, nå med den danske avgjørelsen, den danske veistripesaken, den følger jo dessverre, I min verden I hvert fall, opp så den strenge praksisen fra norsk høyesterett. Vi hadde jo håpet på at de skulle på mange måter ta en annen dreining for å begrense vekten av norsk høyesterettspraksis. Da det gjorde de ikke. De la seg egentlig rett opp på den og forsterket den bare. Så rammene for anbudssamarbeid, eller unnskyld, lovlig prosjektsamarbeid, det ganske snevert. Så det greit å gjøre en vurdering av dette I forkant, og særlig I den grad du driver med mye anskaffelser, så det jo I den grad du dømmes for denne konkurransekriminaliteten her også, ja vel, så det jo risiko for å bli utestengt I senere konkurranser. Det noen spørsmål til dette før vi går I pause? Jeg så på handlingsrommet innledningsvis, og nå har jeg sett på begrensningene. Det jo en balansegang dette. Men det vi ser I hvert fall at det betydelig oppmerksomhet rundt det siste her. Så kan man lure på hvorfor den oppmerksomheten har kommet. Og det skyldes først og fremst myndighetenes aktive holdning til det.
Og jeg tror vel også at det skyldes en haug med nyhetsbrev fra advokatselskaper som skremmer fanden på flatmark med 10% av foretakets omsetning og videre I bøter. Men det en reell risiko som ligger her, altså. Da har vi altså før pausen snakket om leverandørsamarbeid og tatt opp noen temaer som aktuelle for leverandører når de snakker med hverandre. Vi har hovedsakelig sett på mulighetsrommet og at det gi avgang til å samarbeide. Og I så måte det også en forpliktelse for oppdragsgiver til å unnlate og begrense samarbeid. Og så har vi kort snakket om begrensninger I samarbeidet, både anskaffelsesrettslig og også I forhold til konkurranselovgivningen. Nå skal Kristine få lov til å ta oss gjennom litt ulike fora for dialog mellom leverandør og oppdragsgiver. Og der det på mange måter, vel også Kristine, litt sånn samme struktur. Før, under og etter. Ja, det jo... det vi jurister kaller for fødsel, liv og dødsdisposisjoner, men... Ja, det jo et veldig vitt tema, så vi deler det inn etter før anskaffelsen, under anskaffelsen, og så tar vi en diskusjon helt til slutt etter anskaffelsen. Jeps, vær så god. Ja, takk. Nei, så vi skal se litt nærmere på adgangen til ulike former for dialog, innholdet I slike typer dialoger. Og prøve å gi dere en oversikt på en måte over det spillerommet da, som man har for dialog, knyttet til anskaffelsens ulike faser, men også sett opp mot anskaffelsens verdi. Da. Så vi deler inn I del 2 og del 3 under og over EØS-terskelverdi. Så aller først så ser vi på da, før anskaffelsen. Og med før anskaffelsen så mener vi da før konkurransedokumentene kunngjort. Da det adgang til markedsdialog. Hjemmel for markedsdialog finner man både I del 2 og del 3. Det liklydende hjemler, og de viser at oppdragsgiver, det ikke krav til at oppdragsgiver skal benytte seg av markedsdialog, men oppdragsgiver har mulighet til det dersom det ønskelig. Og så spørsmålet hva som da inngår I en typisk markedsdialog, hva det for noe? Ofte så starter jo det med forberedende markedsundersøkelser, men poenget at man som oppdragsgiver søker å hente råd fra markedet, for eksempel leverandører, ekspertmiljøer eller andre markedsaktører, for å få råd om hvordan man kan gjennomføre en anskaffelse på best mulig vis. Og så har det også en annen dimensjon, at oppdragsgiver da, samtidig får informert markedet om sine planer og behov. Og leverandørene på sin side, de oppnår jo da en slags oversikt over risikobildet. Hva risiko det ved å inngi tilbud på denne anskaffelsen? Så disse rådene som inngår I en markedsdialog, de kan komme både uoppfordret og oppfordret, og det kan finne form I mange, på mange ulike måter. Da. Det kan være på messer, konferanser og så videre, I møter. Og bakgrunnen for at man har en slik adgang, det jo for at oppdragsgiver skal kunne sikre best mulig behovsdekning. Og det ganske viktig, for de som oppdragsgiver, når man skal gjennomføre en anskaffelse, så har man ikke så mye annet å lene seg på enn det som var innholdet I den forrige anskaffelsen, kanskje, hvis det I det hele tatt har vært en anskaffelse om dette fra før. Så på en måte så man, hva skal man si, man liksom støkk med det som var da gårsdagens løsninger. Og dermed så det veldig praktisk å søke råd og innspill I markedet. Hva kostnadsdrivende her? Hvordan begrenser livssykluskostnader? Hvilken miljømessig eller samfunnsmessig belastning har denne anskaffelsen, og så videre. En typisk nyttig gevinst jo også spørsmålet om det fordelaktig å dele inn I delkontrakter eller ha alt under ett for å oppnå det beste totaltilbudet. Ja, så man kan si at det mange gode grunner for seg å gjennomføre en sånn markedsdialog. Og da kommer jo spørsmålet I forlengelsen. Hvilken risiko løper oppdragsgiver ved å gjøre dette? Den umiddelbare risikoen jo at oppdragsgiver ikke gjør dette på en riktig måte, slik at man bryter likebehandlingsprinsippet. Men det står jo da I bestemmelsene I forskriften at det vil innebære at en eller flere leverandører oppnår en urimelig konkurransefordel. Og da vrir man jo konkurransen.
Det kan jo typisk være da, for eksempel at en oppdragsgiver veldig ukritisk da, tar til seg innspill fra en eller flere leverandører, og på mange måter former anskaffelsen eller spekker det opp mot den leverandøren. Og så får kanskje ikke de andre leverandørene tid til å områ seg en gang, for eksempel fordi det satt for kort frist. Det kan være mye som spiller inn. Men poenget at det negativt, selvfølgelig for leverandøren, som risikerer å bli avvist, hvis ikke den fordelen avhjelpes. Men det også negativt for oppdragsgiver, fordi at det blir mindre konkurranse. Men generelt sett så må man jo konstatere at nå befinner vi oss jo i tidsrommet før anskaffelsen, og det generelt sett et stort handlingsrom for oppdragsgiver og også leverandører i denne fasen. Ja, og så kan man spørre da, hvordan kan man i praksis sikre likebehandling og i forlengelsen søke å forhindre at en eller flere leverandører oppnår en såkalt urimelig konkurransefordel. Jeg har med en henvisning til lovens paragraf 4 her. Grunnen til det for å vise at selv om det står i bestemmelsen at man ikke kan bryte likebehandlingsprinsippet, så er jo dette noe som følger av regelverket uansett. Det er jo bakgrunnsretten. Man må alltid, altså det gjennomsyrer en hver anskaffelse, at prinsippet om likebehandling, forutberegnelighet, etterprøvbarhet og konkurranse, det må ivaretas og følges. Og det er interessant der, for det er jo et visst samspill. Det nytter for eksempel ikke for en oppdragsgiver å objektivt sett likebehandle alle leverandører, hvis man ikke har hatt nok transparens rundt det, eller i ettertid kan dokumentere at man faktisk har gjort dette, for eksempel gjennom anskaffelsesprotokollen, referater fra møter og så videre. Så alle prinsippene må ivaretas og gå litt sånn hånd i hånd. Så er spørsmålet, hva kan man konkret gjøre da for å forhindre at det blir forskjellsbehandling her? I forskriften så står det jo i regelen at man må sikre at alle leverandørene får tilgang til de samme relevante opplysningene, og så står det at man må ha dette i bakhodet når man fastsetter frist for å motta tilbud. Og så har vi prøvd da gjennom denne listen her å liksom bygge litt mer ut for dere hva som inngår her. En ting er jo at alle leverandører skal ha de samme opplysningene, men hvordan sikrer man det da? Typisk nyttige tips og innspill som man også kan finne store guider på nettet, er jo da at man har en gjennomarbeidet og god utfyllende agenda, sånn at det minst mulig blir på en måte overlatt til tilfeldighetene. Man må sikre at presentasjonen av de opplysningene som kommer, det skjer kanskje i et sånt objektivt format i form av en PowerPoint-presentasjon, sånn at man har det samme grunnlaget overfor alle, og så selvfølgelig fordelen av at man kan vise til i ettertid at det har vært presentert i et samme format. Men så sier det seg selv at for eksempel møter med enkelte leverandører og så videre, det vil jo alltid fortone seg noenlunde annerledes. Men da kan man bruke andre midler for å sikre likebehandling, slik som at alle får like mye tid. Og igjen dette som jeg var litt inne på i stad, at man kritisk til informasjonen man mottar, og skjønner at man som oppdragsgiver har et selvstendig ansvar for å vurdere nytteverdien av den informasjonen man får, og se hvordan dette best mulig kan videreføres i en anskaffelsesprosess. Ja, og så er det her med etterprøvbarhet, bruke referater, anskaffelsesprotokollen. Man kan også vurdere om man mot slutten da, skal ta og supplere konkurransedokumentene bare for å sikre at alle potensielle leverandører får like god informasjon. Ja. Og så er det her med kravspesifikasjoner. Da, og det er jo alltid noe som er veldig nyttig og hensiktsmessig, at man sørger for å spekke noe mest mulig åpent, da, at man har kun de minimumskravene som er strengt nødvendige, og så er det opp til leverandørmarkedet å benytte det handlingsrommet så fremt man er innenfor disse kravene til å komme opp med det best mulige løsningsforslaget. Fordi her er det som jeg nevnte, oppdragsgiver har kun gårsdagens løsninger i bakhodet, mens det er markedet som sitter med den nyttige inputen og verdien i dette, hvordan man kan utnytte og tilfredsstille behovet på best mulig vis. Ja. Så da har vi sett litt på før anskaffelsen, og da går vi over til under anskaffelsen. Det vil da si hvilke former for leverandørdialog kan man ha her etter at konkurransedokumentene er publisert. Og så kan man også skille selvfølgelig mellom før og etter tilbudsfrist på dette stadiet.
Så aller først nå så skal vi se litt på FOA del 2, altså anskaffelser under EØS-terskelverdi. Hva handlingsrommet for dialog her? Det blir jo det naturlig å vise til anskaffelsesprosedyrene. I del 2 så er det som dere kjenner til, en oppdragsgiver kan velge å ha enten en åpen eller begrenset anbudskonkurranse. Men så er det en regel som kommer i tillegg til dette, som sier at oppdragsgiver han kan alltid velge å ha dialog med leverandørene, og dette kan besluttes etter tilbudsfrist. Så det i motsetning til det vi skal se på etterpå i del 3, ikke snakk om å velge et spesifikt spor, men helt fram til etter tilbudsfrist så kan oppdragsgiver overveie om man ønsker dialog med markedet. Og så spørsmålet, hva inngår da i en dialog? Det står også reflektert i bestemmelsen i forskriften. Og der skiller man ikke mellom rettinger, avklaringer, suppleringer, ettersendelser og mer sånne tradisjonelle forhandlinger som vi tenker på den andre siden. Alt inngår i dette. Så oppsummert så kan man si at all kommunikasjon mellom oppdragsgiver og leverandør etter tilbudsfristens utløp, det leverandørdialog da. Så har vi bare vist til egentlig en KOFA-sak som stadfester dette, og skriver da at man sondrer således ikke mellom avklaringer på den ene siden og forhandlinger på den andre siden. Og det har sammenheng med at det ikke gjelder noe forhandlingsforbud for del 2. Ja, og så har vi en sånn slide her som egentlig bare eksemplifiserer litt det som vi allerede snakket om. Og det er viktig å presisere at når det gjelder omfang og innholdet i leverandørdialog, så bestemmes det av oppdragsgiver. Men igjen så må man trekke inn de grunnleggende prinsippene, for de vil tjene som en sånn grunnleggende ramme rundt dette, og det må oppdragsgiver alltid forholde seg til, altså søke og sikre likebehandling, forutberegnelighet, etterprøvbarhet, transparens og så videre. Men så lenge det innenfor de rammene, så kan oppdragsgiver velge alt etter hva som hensiktsmessig, om dette skal bestå i avklaringer, rettinger, supplering av tilbudet, ettersendelse, om det skal være den tradisjonelle dialogen der man forhandler om de ulike sidene ved tilbudet, om dette skal skje i flere faser, eller om det en kombinasjon av alt. Ja. Ja, nå vi i del 2 da, så da vil jo i så fall, tenker du på at oppdragsgiver har ikke sagt noe på forhånd når man ønsker å benytte leverandørdialog? Ja, jeg tenker jo kanskje det mest vanlige når man i del 3 anskaffelser, der man velger prosedyre med forhandling, for eksempel hvis det hjemmel for det, og ikke tradisjonell åpen eller begrenset. Fordi her jo det sånn i del 2 at man alltid har denne adgangen til å ha dialog med leverandørene. Da. Men som vi kommer tilbake til da, på egentlig akkurat denne sliden, så må oppdragsgiver til en viss grad forholde seg til det han publiserer og kommuniserer ut i markedet, selv om ikke det helt svart-hvit. Så kan du ta den sliden og se om du blir noe klokere på det da. Nei, del 2 under EØS-terskelverdi, og del 3 over terskelverdien. Så det størrelsen og omfanget på anskaffelsen da. Men ja, for det, vi snakker jo da videre om innholdet i leverandørdialog, og da er vi liksom på forutberegnelighet. Litt på ditt spørsmål, hva plikter oppdragsgiver å opplyse om? Og da står det i bestemmelsen, og det også stadfestet i KOFA-praksis, at oppdragsgiver må opplyse om man planlegger å ha dialog med leverandørene, og så langt det lar seg gjøre, så må man prøve å forklare litt rammene for hva som eventuelt skal bli innholdet i den leverandørdialogen. Men så er spørsmålet, er oppdragsgiver bundet av det? Og det framgår jo av denne KOFA-saken at man er ikke bundet, og som hovedregel så kan oppdragsgiver ombestemme seg ut fra det oppdragsgiver hadde planlagt. Fordi som vi så er det helt frem til etter tilbudsfristen, da kan oppdragsgiver bestemme seg, vil han gjennomføre dette og på hvilken måte. Og det eneste som da kreves av oppdragsgiver, dersom det er blitt sagt at det skal være leverandørdialog, og så blir det ikke det aktuelt likevel, det er jo egentlig bare at man protokollfører dette, og sørger for å dokumentere og begrunne dette tilstrekkelig. Og det gjør at vi har med denne påminnelsen nederst, for det er veldig viktig å ikke glemme den liksom klassiske risikofordelingen i anskaffelsesretten, om at det er oppdragsgiver som har risikoen for uklarheter i konkurransegrunnlaget,
Og så det leverandøren som alltid har risikoen for uklarheter i tilbudet. Og da det viktig å ha i bakhodet at siden det virker som at da oppdragsgiver kan ombestemme seg, selv om oppdragsgiver har sagt at det skal være leverandørdialog, så må leverandører alltid søke å levere sitt best mulige tilbud der og da. For det ikke sikkert at man får den sjansen man trodde man skulle få til å foreta avklaringer og forbedringer som tenkt. Men vi diskuterte i går, Kristine, ja. På kontoret, og jeg har gjort det før også. Hvis man tolker den kofasaken, en sånn bokstav tolket, da, så man jo bare forpliktet til å og hvis man planlegger det, så skal man oppgi det. Samtidig så kan man jo fort si at hvis du ikke planlegger, men du sier at du faktisk skal ha det, ja. Man da forpliktet? Det kan man jo sikkert diskutere rett rettslig. Ja, vi diskuterte jo det litt i går. Eller hvis man sier at man ikke skal ha det, man da også forpliktet rettslig? Det jo på mange måter ikke løst enda, men det noen grunnleggende prinsipper som ligger bak her, selv om man nå har fått åpen begrenset tilbudskonkurranse i del 2, så tenker jeg at det styrer seg fortsatt av de grunnleggende prinsippene. Så hvis du har sagt du skal gjøre noe, så det bindende. Enten at du ikke skal ha det, eller at du skal ha det. Det man sier her jo egentlig bare at du sier noe om at jeg ikke sikker enda, men jeg planlegger å ha det. Ja, men så spørs det jo da, hvis man sier det skal være eller ikke være leverandørdialog, så jo det også bare et uttrykk for intensjonen i lyset av det man planlegger. Og den adgangen til å bestemme seg gjelder jo helt frem til tilbudsfristen, så det argumentet på begge sider da, kan du si. Altså, som du skjønner, men ja. Det en grunn til at man får folk fra offentlig forvaltning inn fra tid til annen. Det var et spørsmål. Det var et spørsmål bak her også, først. Ok, det svarer den labi var. Binet. Der det en i hvert fall, så var det her nå, etterpå. I del 2 så det gjort et begreps, spesielt tilbudskonkurranse. Jeg så du i din slide skrev tilbudskonkurranse, men det del 3. Ja, det riktig. Det jeg tror det skriveferd, det tilbudskonkurranse. Ja. Som skiller det fra en åpen begrenset anbudskonkurranse. Ja, så i del 2 da heter det tilbudskonkurranse. Det riktig. Det helt riktig. Så det en liten sludvefeil som har sneket seg inn. Så da får vi legge til grunn tilbudskonkurranse videre. Her også. Avvik for planer om dialog må begrunnes. Kommer tilbake til i hvilken grad oppdragsgiver må begrunne de avvikene for at de skal være innenfor? Nei, her har jeg egentlig bare nevnt at det må begrunnes. Og jeg vet ikke, har du noen innspill til det? Altså, avvik fra planer om dialog må begrunnes, altså i den grad du har planlagt dialog, men velger å ikke ha det, da må du begrunne det. Og formålet med en begrunnelse er å bare forklare hvorfor det har skjedd, så innholdskravet til hva som ligger her, tror jeg ikke er særlig strengt. Så det er ikke noe terskel liksom? Nei, innholdskravet tror jeg ikke er særlig strengt, men jeg tipper jo at det er et strengere krav i en bygg- og anleggsanskaffelse, hvor dette gjelder opp til et par og 40 millioner kroner, kontra en vanlig vare- og tjenestanskaffelse som ligger rundt en million. Ja. Men siden du sa at du var sikker på om man hadde stått fritt, hvis man har sagt at man planlegger en dialog til å trekke at man ikke burde dialog i det, betyr det at den begrunnelsen for at man har trukket dialog Det er nok det samme her som for begrunnelse for hvorfor man ikke deler opp kontrakter. Det kan heller ikke prøves for domstolene. Så det ikke noen saksbehandlingsfeil som har betydning for utfall av konkurransen i deltakerinteressen her, vil jeg mene at man ikke har begrunnet tilstrekkelig. Men jeg tror vi skal gå videre for å bli ferdige, og så får vi ta spørsmål til slutt, tenker jeg. Ja, det kan vi gjøre. Hvis det var svar godt nok, da. Ja. Nei, det vi jo fremdeles befinner oss litt inne i dette likebehandlingsprinsippet, og for ikke å gjenta for mye av det som ble sagt under markedsdialog, for det vil også gjøres gjelden i stor grad her da, hvordan man likebehandler leverandører, så har vi heller sett litt på det spørsmålet som ofte kommer på spissen da, som utslager likebehandlingsprinsippet. Dette her med må oppdragsgiver ta med alle leverandører i dialogen,
eller kan oppdragsgiver gjøre et utvalg til avklaringer eller forhandlinger? På den KOFA-saken vi har vist det her, så har jo det kommet på spissen da. Fordi der var det en situasjon der det ble levert I hvert fall en håndfull tilbud, og så valgte oppdragsgiver å gå videre med de to tilbudene som inneholdt den laveste prisen. Og da ble det sagt at det var brudd på likebehandlingsprinsippet. Og det nådde de ikke frem med da, fordi man må på en måte se litt på hva vil det si å likebehandle leverandører. Det jo først og fremst det at like tilfeller skal behandles likt, og så kan man jo gjerne behandle ulike tilfeller ulikt. Så det at man da valgte de som hadde den laveste prisen, da tok man jo de leverandørene som var I den samme situasjonen og under de samme omstendighetene, og så gikk man videre med de. Andre ganger så tenker man kanskje man tar noen med seg videre til forhandling og avklaringer, og så dropper man de som har avvik I tilbudet eller uklarheter. Men så kan jo det være litt sånn, det kan gå veldig ivrende da, hva egentlig et avvik, og der det behov for avklaringer da, sett at man går videre med de avklaringene, kanskje det viser seg at det et avvik der, sant? For det vet man jo ikke, det jo derfor man avklarer noe. Og der må man være litt forsiktig for ikke å bryte likebehandlingsprinsippet. Så vårt råd jo da å tenke nøye gjennom dette, og hvis man usikker, så heller invitere flere enn å risikere å forskjellsbehandle. På en ulovlig måte. Ja, og så helt til slutt, jeg har egentlig bare oppsummert denne bestemmelsen her da, som går på leverandørdialog. Jeg fant sitatet på anskaffelser.no, hva synes det var bra, sant? Altså det lovlig å ha dialog med markedet, så lenge du behandler leverandørene likt, du unngår å gi urimelig konkurransefordel, som vi var inne på, og du røper ikke forretningshemmeligheter I den forstand at du videreformidler sensitiv informasjon mellom leverandørene. Så da vi over på, vi på det samme temaet da, under anskaffelsen, etter kunngjøring av konkurransedokumentene. Men nå beveger vi oss fra del 2 til del 3. Og så skal vi se litt på da adgangen til og rammene for og dette spillerommet da, for dialog mellom oppdragsgiver og leverandør. Og her ser man at I likhet med del 2, så man enda mer over I det at man har et mindre spillerom, for det valget og innholdet styres I enda større grad av disse reglene I anskaffelsesregelverket og de ulike prosedyreformene. Så igjen her da, hovedregelen, oppdragsgiver, kan avholde enten begrensede eller åpne anbudskonkurranser. Sant? Men til motsetning fra del 2, så har man ikke alltid muligheten til å bestemme seg helt frem til etter tilbudsfrist, om man vil ha dialog I alle mulige former som det kan innebære med leverandørene. Her må man ta et valg, og det må foreligge en hjemmel og vilkomme være oppfylt for at man kan gå I det sporet som da, vi kaller det nå forhandling, men det kan også være konkurransepreget dialog, innovasjonspartnerskap og så videre. Så mens det var helt valgfritt I del 2, så må det her være slik at det må være et reelt behov for forhandling for at man skal kunne benytte seg av det. Og det innebærer at det kan ikke være snakk om at oppdragsgiver skal anskaffe en hyllevare eller standard vare eller tjeneste som alle leverandører tilbyr. Det må liksom ligge noe med der da, for å utløse dette. Og med forhandlinger her, når man snakker om konkurranse med forhandling, så mener man jo den klassiske, man forhandler om alle sider av tilbudet, pris, kvalitet og så videre. Men så man bundet av disse ytre rammene, og dette her med at man kan ikke fravike tildelingskriterier eller minste krav. Så det krav til reelle forhandlinger videre, og det bringer oss litt over til det neste tema da, som igjen dette likebehandlingsprinsippet, og det som da blir et aktuelt utslag av det I konkurranse med forhandlinger, nemlig oppdragsgivers veiledningsplikt. Kort fortalt så oppdragsgivers veiledningsplikt oppdragsgivers plikt til å hjelpe og guide leverandørene om hvordan de kan forbedre sentrale sider av sitt tilbud. Og så står det her, vi har tatt med liksom en sånn KOFA-sak på hva det innebærer. Og her står det at regelverket pålegger derimot ikke oppdragsgiver noen alminnelig veiledningsplikt overfor leverandørene. Så det jeg hadde lyst til å vise med det sitatet at for at oppdragsgiver skal få en slags sånn aktivitetsplikt overfor leverandørene, så må omstendighetene ligge til rette for det, for at de skal ha den oppfordringen. Og det går jo på for det første at det gjelder sentrale sider ved tilbudet, men det går også på sånn som her at
man kan for eksempel ikke, det viser det til den øverste saken da, fra 2016, lagmannsrettssaken. Altså det er umulig å gjennomføre absolutt likebehandling, for det møter med leverandørene fortoner seg ulikt. Så det som blir utslagsgivende for om man har overholdt veiledningsplikten og dermed likebehandlingsprinsippet, det at alle leverandørene har fått tilgang til de samme enkeltopplysningene. Men det ikke alltid at det kommuniseres nøyaktig, på nøyaktig samme tid og i nøyaktig like stort omfang. For eksempel i den saken vi har vist det her da, uten å gå for mye inn på den, så ble det påklaget at det var i møter med en leverandør at det ble kommunisert ganske tydelig da, og mye, at antall stengeperioder ville virke positivt inn på vurderingen. Og så klaget en leverandør på det og mente at men da har oppdragsgiver brutt sin veiledningsplikt, for det har ikke de fokusert like mye på til oss. Men da sier lagmannsretten det, at ut fra en objektiv tolkning av konkurransegrunnlaget, så var dette helt straightforward, tilgjengelige og relevante opplysninger som alle leverandørene har kunnet fått innblikk i. Og da er det ikke brudd på veiledningsplikten om skoen trykker et annet sted i et forhandlingsmøte med en leverandør kontra en annen, så lenge det samme har blitt kommunisert i en eller annen form. Så det handler litt om den aktivitetsplikten da. Og så ser man at den veiledningsplikten og aktivitetsplikten til å bryte inn og gjøre leverandøren oppmerksom på her kan du forbedre det på tilbudet ditt og det på tilbudet, det beror på hva som sentralt. Og for eksempel da, i det andre tilfellet, saken fra 2014, der var det en situasjon der leverandørene, altså det skilte veldig lite mellom tilbudene, og det var små marginer. Og da så man at med en gang så blir jo små endringer og tilpassninger utslagsgivende, og da får oppdragsgiver en større veiledningsplikt. Og her var det slik at, også uten å gå for mye inn på det, at det ble ja, forhandlet litt om pris og stilt litt avklaringsspørsmål, og det ledde til at den ene leverandørene på oppfordring med om å redegjøre om dette reelle priser, da, han økte prisene litt. Det var bare pittelitt da. Men det gjorde plutselig at tilbudet ikke var konkurransedyktig lenger, fordi her var det så små forskjeller mellom leverandørene sitt tilbud. Og da ble det stadfestet at oppdragsgiver hadde da en aktivitetsplikt til å gå til den leverandøren og si at nå ikke dette tilbudet lenger konkurransedyktig, fordi at den leverandøren hadde grunn til å tro det. Fordi vanligvis er det ikke så små forskjeller da, mellom tilbudene. Så key takeaway er på en måte at veiledningsplikten er relativ da. Ja, helt til sist så har vi egentlig bare en slide som skal prøve å oppsummere litt forskjellen på leverandørdialog og de ulike formene i del 2 og del 3 gjennom å sette opp en sånn situasjon da, som er veldig praktisk. Nemlig at man mottar et tilbud som er mangelfullt. Hvilke handlingsalternativer gjelder. Og da ser man da, som vi har vært inne på i del 2, man har en vid adgang til å ha dialog. Dialogen er vittomfavnende, kan omfatte det meste. Mens etter del 3, så gjelder det et grunnleggende forhandlingsforbud, med mindre man har oppfylt vilkårene for å ha konkurranse med forhandling. Men så er det viktig å påpeke her, og det er noe vi vil gjøre dere oppmerksom på, at man står ikke uten handlingsalternativer av den grunn. Man har jo fremdeles den hjemmelen om at man kan få leverandøren til å avklare og ettersende og så videre dokumentasjon. Men der er jo det gjerne skranke da, sant? At tilbudet kan ikke forbedres, for da er man over i en forhandling plutselig. Så rammen er jo at det må finnes objektive holdepunkter for at det man etterspør faktisk var en del av leverandørens tilbud. Så det var vel egentlig det jeg hadde på denne biten, Espen. Ja, det jeg synes vi også bare skal nevne kort før vi avslutter er jo når kontrakten er signert. Nå har vi jo snakket om føranskaffelsen, underanskaffelsen, og så signerer man en kontrakt, og så kobler man vekkanskaffelsen. Og da kobler man jo gjerne vekk også dialogen, og så begynner man å levere. Det er jo vel så viktig å ha en kontrakt å forholde seg til. For en sammenheng så er det viktig også å følge opp kontrakten. Helt konkret eksempel her fra egen praksis, vært inne i en konkurranse, vunnet kontrakten, kommer i oppstartsmøte med kunde, og kunde ønsker å ha årlige revisjoner. Det er ikke revisjoner, men møter for å evaluere kontrakten. Det er fint, det er hyggelig det med årlige møter. Men i hvert fall leverer man tjenester da, som proaktiv rådgiver, og det ønsker man jo fra tid til annen å være, så kan det være greit å få vite hva som faktisk skjer i virksomheten også, ikke bare hva som har skjedd.
Så vi endte jo opp med da å få kvartalsvise møter, nettopp for å kunne orientere kunden om utviklingen hos oss, samtidig at kunden orienterte om prosjekter som vi eventuelt skulle komme inn i etter hvert. Så det å ha dialog under kontrakten også, det superviktig. Samtidig så jo dette en syklus, når kontrakten ved å bli slutt igjen, etter da 2 pluss 1 pluss 1, eller 2 pluss 2 pluss 2 pluss, eller hva det nå skal være, ja vel, så det jo greit å begrense dialogen, for da skal man jo igjen begynne å likebehandle i forhold til en ny konkurranse. Så det jo i korte trekk det som det gjelder da. Vi takker for oss. Det har vært en fornøyelse å få lov til å stå her foran dere igjen. Og vi har et ambisjon om å gjøre det flere ganger. Vi har sammen med meg selv satt opp noen datoer going forward. I dag det 7. februar. Neste gang vi står her 8. mai, 11. september og 13. november. Nå jo forumet, det jo på mange måter satt. Antall deltakere satt, og tid og sted satt, og innhold, det kan dere holdt jeg på å si selv få lov til å påvirke. Det sånn nå, som dere vet, to seanser. Det ene bestemmer vi basert på aktualitet. Det andre bestemmer dere basert på innspill. Og så skal vi etter beste evne forsøke å tilpasse oss. Inntil 8. mai så tipper jeg det kommer noen overraskelser. I den forstand at det noen nye tjenester som skal lanseres, kanskje. Og i tillegg så vet jeg at det kommer en artikkelsamling om offentlige anskaffelser utgitt på Gyldendal, hvor meg selv og en kollega, Christian Trygstad, redaktører, hvor vi har fått en 12-15 anskaffelsesadvokater til å bidra med artikler som de brenner for, eller ikke om som de brenner for, men temaer som de brenner for. Hvilket innebærer at det også noen flere som får en stemme i et anskaffelsesmiljø, i stedet for de som alltid roper høyest. Så det håper vi også, at på det 8. mai-seminaret der, kan stå med et ferskt eksemplar i hånden. Er du en av de som roper høyest? Kanskje her internt, men ikke i anskaffelsesmiljøet. Jeg roper ikke, jeg snakker bare ut.